La oss se litt på kalkyler de hittil i år. Er dette bra nok, synes du? Ja, det er jo et fint overskudd, men når du spør, så blir jeg litt usikker da. Hvordan fikk dere tak i startkapital? Altså, vi tok opp et lån på 1,5 millioner, vi kjøpte maskinene. Skjøt du inn noe egenkapital da? Ja, ja, jeg gikk inn med aksjekapital på 500 000, så at vi hadde litt egenkapital når vi kjøpte maskinene, og litt arbeidskapital i banken. Men det som jeg kom på, jeg har jo glemt renter. Jeg betaler jo renter på lånet, og det skal sikkert inn i en eller annen plass. Ja, driftsresultatet må også dekke finansieringen av driften. Så hvis vi tar en oppsummering, hvem er det som står for finansieringen? Jo, det er jo bankene. Ja, og du selv da? Ja, og så gikk jo jeg inn med 500 000. Og de pengene, de kunne jo du brukt til noe annet, som et innskudd i banken. Dersom vi sier at renta på banklånet er 3%, så blir rentekostnaden 3% av 1,5 million, og det er 45 000. Dersom vi trekker dette fra overskuddet ditt på 277 200 kroner, så sitter du igjen med 232 000. Du tar en betydelig risiko ved å investere i selskapet ditt, og det er et viktig prinsipp at risiko det skal man ha betalt for. Hvor mye det avhenger jo litt av bransje, men en avkastning på mellom 5 og 10% det er ikke urimelig.